Vanskelig å bestemme seg? Ja, det så mye å velge mellom. Følg med nå. Gi meg en kopp av alle kaffene du har. Okay. Sånn. Smak på alle. Smak på alle. Okay. Jeg likte den her best. Smak på alle. Okay. Og det er vanlig traktekaffe? Det stemmer. Da tar jeg den, ja. And have we got news for you? You better listen. Get ready.
Better listen. Get ready, all your lonely girls, and leave those umbrellas.